Hans Andreas Limi. Partiet for folk flest svidde altså av 27 000 kroner per representant på velferdstiltak i fjor. Hva brukte dere så mye penger på? Ja, for det første så skjønner jeg at det reageres på at det et høyt beløp, men så vil jeg også si at skattebetalerne har jo allerede betalt for driften av stortingsgruppene ved at det bevilges et årlig beløp. Tone Trøen, 13.500 kroner per hode sett opp mot 473 kroner. Hva synes du om det? Nei, jeg forstår at det kan fremstilles slik, og jeg forstår at man kan reagere på det når du fremstiller det på den måten. Altså, jeg forstår at man reagerer på dette. Nei, jeg forstår det. Og da spør jeg deg 13.500 opp mot 473 da. Nei, det varierer fra år til år, som jeg sier, og jeg forstår at man kan sette spørsmålstegn ved det. Jeg skjønner at det høres umusikalsk ut. Det forstår jeg veldig godt. Jeg skjønner jo når du setter sånn på spissen at det høres rart ut at vi har brukt rundt 3000 kroner, mens de bruker 473, at det høres litt sånn ujevnt ut. Men som jeg sier, at vi er klar for å dra ned det. Er det ikke ujevnt? Er det ikke veldig ujevnt? Det bare, jo, jeg sier det. Det er ujevnt, selvsagt er det det. Men på mitt språk da, kaller jeg det umusikalsk, så jeg bruker et annet språk enn det. Jeg skjønner veldig godt at du stiller meg det spørsmålet. Ja, så du kan svare på det også. Ja, og det skal jeg prøve å gjøre. Men jeg reagerer litt på måten du benevner dette på. Kan du skjønne at jeg spør om det i det hele tatt? Ja, jeg skjønner spørsmålet. Jeg skjønner at folk er engasjert i det, og jeg skjønner også at folk kan bli frustrert. Ja, og jeg skjønner at du spør om det, men vi har valgt å forholde oss til de reglene som vi har. Det er et poeng med Parat at man har lagt kutt for å avbyråkratisere og effektivisere statlige virksomheter helt inntil det som går på stortingsgruppen sine egne budsjett. Der har man tydeligvis kommet til et punkt man er så effektiv og avbyråkratisert som man kan bli. Fucking Eagle Double G. Snoop Dogg.